Jeg skal da snakke om harde fakta. Det var snakk om Ole Hallesby her. Han var jo en svovelforkynner. Men jeg føler jo det at nå er jo vi klimaforskerne som har blitt svovelforkynnerne i samfunnet. For det er ikke sånn veldig lystelige ting jeg skal komme med, da, egentlig. Men det er håp også. Litt om meg selv. Jeg har jobbet som meteorolog og forsker i snart et kvart århundre, snart 25 år. Så det er liksom meg det da. Tok hovedfag her i Bergen og tok doktorgrad her i Bergen, så jeg har liksom vært her i Bergen ganske lenge nå. Jeg skal begynne ganske utradisjonelt egentlig til å være et klimaforedrag. Jeg hadde ikke begynt med denne plansjen på universitetet for eksempel. Sånn at jeg er mer spent på dette foredraget enn andre foredrag jeg har. Nå er det sånn at jeg studerer også hebraisk for det tredje året på Universitetet i Jerusalem. Men første Mosebok er begynnelsen. Og jeg tenkte at det var greit å begynne med begynnelsen på begynnelsen av et foredrag. Og på hebraisk så leser vi fra høyre til venstre. Og første Mosebok 1.1. Bereshit bara Elohim et hashemayim ve et haaretz. Det er i begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Og så kommer den setningen som ofte blir gjentatt gjennom skapelsen. Vayare Elohim, kitov, og Gud så at det var godt. Og det er det som er poenget mitt. Skaperverket er godt. Det er noe som vi skal ta vare på. Og det er kjempeviktig. Og så har jeg et sitat her fra en tysk ortodoks rabbi, som heter Simon Raphael Hirsch, som ledde på 1800-tallet, og han sier i sin Torah-kommentar, eller Bibelkommentar til første Mosebok, og det er nesten noe profetisk av det som han sier her. Vi må ikke ødelegge verden, hver eneste skapning, hvert insekt, hver eneste plante er en del av Guds verden, ved over dem som ødelegger hans verden, pris dem som tar vare på hans verden. Det skrev han på 1800-tallet i sin bibelkommentar. Ok, la oss gå over til fagfeltet mitt, og hva vi skal gå gjennom her. Jeg skal først forklare litt om hva drivhuseffekten egentlig er, for det er jo et ord som drivhuseffekten, det hører vi jo til stadighet, hver dag, nesten i hvert fall. Så jeg skal forklare rent fysisk hva drivhuseffekten faktisk er. For det er viktig å kunne vite hva vi snakker om og ha faktakunnskaper. Og så skal jeg vise en del plansjer som viser observasjoner av CO2 gjennom tidene og temperaturstigning og sånn. Og så kommer jeg inn på punkt 3, hva skyldes klimaendringene? Er det endringer i solstrålingen for eksempel? Er det vulkanutbrudd? Er det drivhusgassene? Og så har jeg en bolk her, nummer 4, som heter ekstremværhendelser. Den kommer jeg sikkert til å gå ganske fort gjennom. Der har jeg masse plansjer. Der gikk jeg inn og så på alle varmerekorder og kulerekorder som har blitt satt siste år. Og så inn punkt nummer 5, inn i klimafremtiden. Det er litt vanskelig her å peke. Inn i klimafremtiden med eller uten Parisavtalen. Greit. Så det er... Og så litt sånn konklusjon og egne betraktninger på slutt. Så trekk pusten godt, og prøv å ikke sovne. Så hva er drivhuseffekten? Her har vi da vår kjære atmosfære. Den kan bli delt opp i mange forskjellige lag. Vi befinner oss i det som heter troposfæren, de nederste 20 kilometerne omtrent. Dette bildet her, det er tatt fra romstasjonen som svever høyt her oppe. Soloppgang. Jorda er her nede, svart. Og den lille, tunne laget her, det er vår kjære atmosfære, som vi holder på egentlig å ødelegge. Da. Atmosfæren er bare et tynt, tynt lite skall mellom jorda og det uendelige verdensrommet. Så vi må ta godt vare på den lille, tynne atmosfæren vi har. Og så er det sånn at CO2, jeg skal si mye om CO2,
Men dere ser at CO2 jo bare 0,04% av atmosfæren. Hva har det å si? 0,04% jo ingenting. Men jeg ville ikke drukke et glass vann der jeg hadde 0,04% med verdens giftigste gift. Så det er ikke mengden det kommer an på, det er hva de gjør med fysikken i atmosfæren. Men faktum er at kun 0,04% av atmosfæren det er CO2. 0,4 promille. Drivhuseffekten, den er slik at solstrålen er jo, eller sola er jo motoren. 30%, og den stråler jo kortbølget stråling ned på jorda. 30% det blir reflektert direkte tilbake til verdensrommet, så det har vi ikke noe nytte av. 20% av solstrålingen den blir absorbert i atmosfæren, og det er hovedsakelig UV-strålingen, og takk og lov for det, for ellers hadde vi blitt solbrent bare 5 minutter ute i Bergen sentrum til og med. Så UV, eller ozonlaget da, den absorberer 20% av sollyset. Det er den ultrafiolette strålingen. 50% av solenergien som kommer ned her, den blir absorbert av land og hav. Så det er den, det som fører til havstrømmer og lavtrykk og høytrykk og den slags. Men så er det sånn at jorda i seg selv, den blir jo da varmet opp av solstrålinger, og jorda i seg selv stråler ut langbølget stråling eller infrarød stråling. Og det er den strålingen som blir tatt opp i atmosfæren som fører til oppvarmingen. Og så i atmosfæren, så er det CO2, det er CO4, metan, det er vanndamp H2, og alle disse molekylene i atmosfæren, de absorberer den langbølget strålingen også, og så sender ut igjen etterpå. Så vi har kortbølget stråling inn fra sola, og så har vi langbølget stråling ut fra jorda, og nesten alt av det blir tatt opp i atmosfæren. Det er det som er drivhuseffekten, som gjør at det er beboelig her på jorda. Så punkt nummer 1, drivhuseffekten er livsviktig. Den har fått et ufortjent dårlig rykte i det norske språket. Men uten drivhuseffekten så hadde gjennomsnittstemperaturen på jorda vært minus 18 i stedet for pluss 15. Så drivhuseffekten det er noe som vi må ha. Ja, og her bare en oppsummering av de plansjene da. Kortbølget stråling ned, energi blir absorbert, og jord og hav sender ut langbølget stråling og så videre. Så hva er da problemet? Det er jo ikke drivhuseffekten som er problemet i seg selv, men det er strålingsbalansen som er problemet når vi slipper ut mer drivhusgasser. Skal vi se hvordan tida går? Ja. Så for å ha et stabilt klima, så må man ha like mye energi inn som energi ut. Det høres jo logisk ut. Men når vi slipper ut klimagasser, primært CO2 da, men også andre gasser, så øker disse mengdene i atmosfæren, og det fører til at atmosfæren kan ta opp enda mer varme energi, slik at vi får en strålingsubalanse, og det den som fører til høyere temperaturer. Så det er ikke drivhuseffekten i seg selv som er problemet. Det er jo de menneskelige utslippene som er problemet, som fører til at vi får en strålingsubalanse i hele klimasystemet. Mer CO2, mer energi blir absorbert, og til varmere blir det. Og så til observasjoner. Hva observerer vi? Faktisk. Så vi ser på denne grafen her. Den svarte linjen, her har vi fra år 1750 og frem til i dag, den svarte linjen er utslippen av CO2 siden førindustriell tid. Og den blå linjen her, det er innholdet av CO2 i atmosfæren. Jeg har noen tall her, de er så store og vanskelig å få tak på. Men det som er litt interessant er, altså utslipp i 2021 var 36,3 gigatonn CO2. Ja, det sier seg ikke så mye.
men det gikk opp 5,1% fra 2020. Altså under pandemien, der masse ble nedstengt, lite flytrafikk og sånn, så sank utslippene ganske mye, men så steg de rett opp igjen etterpå. Og i fjor, 2022, så økte de 1% til. Sånn, så utslippene, de bare øker. De øker og øker hele tiden. Det er ikke noe nedgang for fremdeles. Her er bare litt sånn tall. Jeg skal ikke si så mye om det, men legg for eksempel merke til at Kina selv står for 1/3 av det globale utslippet av CO2. Så de er jo høyt opp på listen her. Men utslippene fra Kina gikk faktisk bitte litt ned i 2022. EU står for, ja, gikk litt ned i EU, så gikk det opp i USA, og så gikk utslippene opp i India, og opp i resten av verden også. Men det er faktisk 24 land som har klart å begrense utslippene også, så det er langt ifra umulig. Ja. Så får vi se. Den atmosfæriske, den blir målt i atmosfærisk CO2 blir målt i ppm, eller i milliontedeler, 280 i før. Før den industrielle tid, revolusjonen, så var nivået på 280 ppm, eller 0,028%. I 1958 så var den steget til 315 ppm, og i 2022, i fjor, så var vi helt oppe i 415 ppm CO2 i atmosfæren. Og det er en økning på 48% på de siste 100 år. Og den største økningen har jo skjedd de siste, ja, etter 1950 særlig da. Og det er en type graf, men hvis vi går på en graf som går 800 000 år tilbake i tid, så begynner det å bli interessant. Skal vi se. Under istidene så var CO2-innholdet ca. 200 ppm. Da lå vi her liksom, disse her bunnene her på grafen, det var istider. Mellom istider, sånn som vi egentlig er i nå, da lå CO2-innholdet på 280 ppm, og det er liksom disse toppene her da. Disse dataene er faktisk ganske nøyaktige, de er tatt ved hjelp av isbårkjerner i Antarktis, der de måler hvordan atmosfæresammensetningen er i luftboblene i iskjerner. Det er en syklus her, går opp og ned ganske jevnt. Mellom istider, istider. Og så kommer vi bort her da, og se hva som skjer. Dagens nivå er plutselig her oppe på 400 pluss ppm. Og det er en sånn formidabel økning at det nesten ikke er til å tro. Altså, vi er inne i en ny tidsalder allerede som heter antropocen, menneskeskapte tidsalder. Men dette her som vi ser her, det har vi aldri opplevd. Ingen mennesker som har opplevd dette her. Så vi går liksom inn i et, jeg har skrevet, brukt ordet terra incognita her. Vi går inn i et ukjent land for øyeblikket. Vi har ikke peiling hva som vil skje, eller vi har jo modeller og sånn som predikeres hva som vil skje. Men allikevel, det er så enorme utslag her, at mye kan skje også som ikke vi vet om. Så en sånn graf som dette her, den bør vekke litt bekymring, synes jeg. Man går inn i et landskap nå der man aldri har vært før. Forrige gang vi hadde disse nivåene her, det var i pleocen, det var ca. 3 millioner år siden. Da var det så mye CO2, men det skyldtes andre ting. Og da var klimaet mye, mye varmere enn det i dag. Ja, så det var CO2. Når dere har sett grafen, hvordan den har utviklet seg, og den er skyhøyt over alle historiske nivåer.
Dette her, nå skal jeg vise en animasjon som viser temperaturutviklingen på jorden fra 1880 og frem til i dag. Og gjennomsnitts, eller det er fargene her viser, eller blått er kaldere enn det som var normalen mellom 1950 og 1980, mens det som er gult og rødt, det er, hvis det blir varmere enn den klimanormalen, kan du si da. Og nå når jeg skal kjøre den animasjonen her, så vil dere se at det skjer nesten ingenting før man kommer frem på 1970-80-tallet. Så det er kun de siste 40 årene egentlig det begynner å skje noe spesielt. Men vi skal starte og se. Dere ser årstallene tikke her oppe. Kan du eventuelt kjøre den flere ganger da. 1930. 1950. Kommer til 1970. Det er fortsatt ikke så mye som skjer, men så 1980, 1990, 2000, 2010, 2020 i dag. Kjører den en gang til. Og da er vi altså, hvis dere ser på skalaen her, så er det den mørkerøde, det er liksom 2 grader pluss 2 grader over det normale. Kjører den en gang til, 1900, og så videre. Som vi ser, når vi kommer frem til 1970-1980, da skjer det plutselig noe helt spesielt. Da begynner det å starte. Så det er ca. 40 år siden vi begynte å få virkelige store endringer i de globale temperaturene. Jeg har en lignende plansje her. Dette er et slags årshjul på temperaturen. Når jeg starter den, så vil den lage sånn sirkler da, utover her, som begynner i 1880. Så nullen er liksom normaltemperaturen, og så pluss 1 over normalen. Den virker sånn. Og her heller skjer det ikke noe, her skjer det heller selvfølgelig ikke noe spesielt før han kom opp på 1970-80-tallet da. Før den tid så holder han seg ganske innenfor, eller ja, relativt godt innenfor det samme her. Går litt senere denne animasjonen her. Nå kom til 1930. Ikke noe særlig som skjer. 1940. Litt varmere da. 1950. 1960. 1970. Nå skal det begynne å skje litt her. 1980. Og ser dere selv hva som skjer fra 1980 og utover da. 2000. Så det er liksom helt utvetydig at man har kraftige temperaturøkninger. De siste 40 årene særlig da. Så der har vi den fra 1880 i bånd her. 1940, 1980 og 2021 øverst på den figuren. Ja, og her er en vanlig graf da, som viser temperaturutviklingen fra 1800-tallet og frem til i dag. Så kan man legge merke til at 19 av de 20 varmeste årene siden 1850, de har vært de siste 20 årene. Så det er liksom, det er data dette her. Det er ikke noe som jeg påstår skjer. Det skjer. Dette er data, håndfaste data. Ingen som kan, selv den verste klimaskeptiker, kanskje bortforklare dette her. Dette er data. Ja, den tror jeg bare hopper over. Det har med isutbredelse i Arktis, men den er jo også synkende da. Så hva skyldes klimaendringene? Det er jo et viktig spørsmål, selvfølgelig. Nå har vi lært hva drivhuseffekten er, vi har sett hva observasjonene viser. Kraftig økning av CO2, kraftig temperaturøkning. Og hva skyldes dette her da? Først skal vi jo se på sola. Det er jo en innlysende kandidat.
den gir jo 99,9% av all energi til jorda, eller ja, 99,9% av energien i vårt klimasystem kommer fra sola. Det kommer 0,01% fra andre plasser også, det er for eksempel jordvarme og sånn. Men så å si alt av energien vi har kommer fra sola. Så sola er jo en innlysende kandidat til endringene vi ser. Men for eksempel, for 10 000 år siden så var det sol. Nei, så var det sol. Det var det sikkert. Da var det skog fra Hardangervidda. Hvorfor var det det? Så det har jo vært mildt før også. Bare for 10 000 år siden så var det mye mildere enn det var i dag. Hva er så problemet? For 10 000 år siden så var jorda 5 millioner kilometer nærmere sola. Så da fikk den 7% mer energi enn i dag, så det er årsaken til at vi hadde skog på Hardangervidda for 10 000 år siden. Det var naturlige endringer i jordbanen i sol. Ja, i jordbanen solsystemet. Men denne her grafen her, den viser den røde temperaturstigningen vi har hatt siden 1850 og frem til i dag. Den gule linjen viser forandringer i solenergien inn mot jorda. Så skulle, som jeg har skrevet her, punkt nummer to, skulle solen alene klart å øke temperaturen på jorda med 1 grad på 100 år, så måtte solinnstrålingen ha økt med 1%. Og det har han ikke gjort. Han økte med 0,1% fra 1880 til 1950, og så har han gått ned igjen til nivået fra til 1850. Så sola er absolutt ikke årsaken til klimaendringen i det hele tatt. Han er nesten, hvis vi skulle følt solinnstrålingen, så skulle vi faktisk ha et litt kaldere klima enn i dag. Dette er en graf som viser alle, altså hvordan solinnstrålingen, hvordan det viser i forhold til jordens bane. Og da ser vi at den har vært konstant siden 1850 og frem til i dag. Mens temperaturendringen vi ser er jo den svarte linjen her. Men hadde det kun vært på grunn av endringer i solbanen, så ville temperaturene fulgt denne linjen her, og den er jo nesten ingen forandring. Den er nøytral. Så det skyldes ikke jordens eller endringer. Så klimaendringene vi ser skyldes ikke jordas, eller skylder ikke forandringer i jordens bane rundt sola i det hele tatt. Vulkaner, niks, ikke i det hele tatt. Vulkaner slipper ut mye CO2, men de slipper også ut mye støv. Så hvis det hadde vært kun for vulkanutbrudd, så ville vi hatt en sånn temperaturskala. Så den skyldes det i hvert fall ikke. Endringer i jordoverflaten er jo viktig. Mindre havis og isbreer fører jo til at, altså når polisen smelter, denne polisen rundt Nordpolen har jo smeltet med 20%, det er 20% mindre is nå enn det var for 40 år siden. Det som skjer da er at enda mer sollys blir absorbert av havet, så at vi får en positiv feedback, en positiv tilbakekoblingsmekanisme. Så smelting av isbreer og polis, det fører jo, det er ikke en årsak i seg selv til oppvarmingen, men det er en positiv tilbakekobling. Så til mindre is vi har, til enda mer varme tar jorda opp da. Og vi hogger jo mye skog, men det fører til en lysere jordoverflate, og en lysere jordoverflate fører til at mer solenergi blir reflektert vekk igjen. Sånn at forandring av jordoverflaten på grunn av menneskelig påvirkning, det har ikke noe å si. Det hadde ført til en kaldere jordoverflate, eller en kaldere jord. Luftforurensing, altså støv og partikler, det fører også til kaldere enn jord, kaldere atmosfære, fordi at støv og sot og sånn, det begrenser jo solinnstrålingen. Så det har vært store utslipp av støv og partikler, men kun hadde det vært på grunn av det, så skulle vi hatt en avkjøling. Så totalt sett, ja, skyer også, det er veldig komplisert. Hvis vi hadde fått mer gråværsskyer, sånn som vi har mye av i Bergen, så blir det kaldere. Fordi at, ja, skyene slipper jo ikke inn solstrålene. Men hvis vi hadde fått mer sånne, dere vet, sånne fjærskyer, sånne fine, lette skyer som sola skinner gjennom,
Hvis det blir mer av de skyene, så blir det faktisk varmere. Fordi at de slipper inn nesten like mye solinnstråling som en klar blå himmel, men de absorberer den langbølga strålingen som går ut. Så hvis vi hadde fått mer cirrusskyer eller fjærskyer, så hadde det ført til oppvarming faktisk. Men satellittmålinger de siste 40 år viser ingen signifikant endring av skydekket og kan ikke forklare temperaturendringene som observeres. Ja, det er samme graf. Her er da påvirkningen av drivhusgassene tegnet inn i stedet for. Og da begynner vi å se sammenhengen. Det kan ikke være sol, det kan ikke være aerosola, det kan ikke være vulkanutbrudd, og da står vi igjen egentlig med drivhusgassene. Og denne grafen er veldig rotet, men den viser alle grafene totalt. Det er den svarte linja her som viser temperaturendringen siden 1850, den stiger jo oppover her. Hvis det kun hadde vært for drivhusgassutslippene, så skulle vi hatt denne temperaturstigningen. Men på grunn av at vi også har mye mer forurensing i atmosfæren, så trekker i motsatt retning og sånn, så ender man altså opp på den linjen her da. Og det er jo litt paradoksalt, man prøver jo å få bukt med luftforurensing, for det er jo viktig. Det er jo mange storbyer og områder i verden som sliter med luftforurensing. Men det paradoksale er at hvis du, og jeg er jo for at vi skal kutte, at vi skal få renere luft, det er jo livsfarlig mange plasser. Men hvis vi får renere luft, så slipper det mer sol inn. Så det fører til enda en ytterligere oppvarming. Så det er to motstridende ting der. Renere luft fører til mer oppvarming. Men jeg er enig at ren luft er veldig viktig. Så vi skal prøve å få ren luft, men det fører til, dessverre til enda mer oppvarming. Ja, skal vi se. Her har jeg har 10 minutter igjen, ja. Punkt nummer 4, den er veldig upedagogisk. Upedagogisk. Jeg har faktisk gått gjennom et års med observasjoner, og jeg skal gå veldig fort. Poenget er at dere skal få sånn flash. Rekord, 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 rekord. Sant? Varmerekorder. Det var de jeg kunne finne det siste året. Det er mange plansjer, men det skal gå veldig fort. Og så skal vi fokusere litt mer på Parisavtalen og punkt nummer 5 her på slutten. Men det er litt for at dere skal se at rekordene, de kommer hele tiden, og de blir slått med mer, større og større margin. Altså på 50, eller 20, 30, 40 og 50-tallet så fikk du kanskje en varmerekord. Oi, det steg med 0,5 grader, en ny varmerekord med 0,5. Men nå er det liksom, varmerekorden er på 2 grader, 3 grader, 5 grader av og til. Det er helt sånn surrealistisk, liksom. Viser bare dette her kartet her. Dette er fra april i fjor. Da var det en sammenhengende hetebølge fra Nord-Amerika ned til Nord-Afrika og opp til Asia. Det har aldri skjedd før. Men så, dere ser Europa da. Ligger midt i en sånn kaldluftskjerne her. Og det er litt typisk. Man får ikke bare, så totalt sett, globalt sett, så var det mye varmere normalt her, men med Europa frøs. Men det som er litt typisk når man får et varme, eller når man får et klima med mer energi inn, så får man også et villere klima, og det blir større kontraster. Og det har jeg skrevet her. Større og større kontraster, et villere vær er også typisk i et varmere klima. Sånn at det blir også større kontraster mellom de varme og de kalde områdene. Selv om de kalde områdene blir mindre da. Så dette er et veldig godt eksempel på det. April i fjor var hetebølge mye varmere enn normalt i USA, Nord-Afrika og nesten hele Asia, så var det kaldt i Europa. Ok, første kvartal i fjor, det var det femte varmeste noensinne. Kun slått av naboårene i 2016, 2020, 2017 og 2019. Og så er det Pakistan og Asia da. Der fikk vi en hetebølge, så var det i 3 måneder. Aldri vært så varmt før. Som sagt, det skal gå bare veldig fort igjennom dette her. Hvis dere holdt dere i Norge i fjor, så var ikke sommeren noe spesielt å skryte av. Men i Europa
sør for Norden, så var det konstant hetebølge fra mai til august. Den varmeste sommeren noensinne, det var i fjor. Selv om det ikke var noe spesielt å skryte av her i Norge. Så vi må se litt lenger enn nesetippen her på berget. Ja, her er noen av rekordene. Rekorder kom det hver måned. I Frankrike i mai, varmeste måned noensinne. 16. juni, tydeligste dato med 40 grader i Frankrike. 19. juni, nye varmerekorder i Tyskland, Polen, Tjekkia og så videre. Iran fikk nesten ny rekord. Jeg fant en kullerekord her oppe faktisk på New Zealand, på andre siden av jorda. Eneste kullerekorden jeg fant i fjor vår. Så fortsetter vi utover sommeren da. Varmerekord i Japan 25. juni. Så fant jeg en ny kullerekord i Australia faktisk, 4 minusgrader. 28. juni, 29,9 grader i Tromsø. Ny rekord med god margin i juni. Og Slovenia og Kroatia fikk nye rekorder. Og så har vi en spesiell her i juni da, 30,8 grader i Mehamn, ytterst på Finnmarkskysten. Aldri skjedd før. Og enda verre, 4. juli her oppe i nordligste Kanada, 31,8 grader. De har aldri hatt over 30 grader før, nå ble det plutselig 3 dager på rad. Ja, og Portugal nye rekorder, bla bla bla. 17. juli hetebølgen fortsetter på andre måned i Europa. Så kommer vi til 19. juli i fjor. Da fikk England over 40 grader for første gang i historien. Ja, og Skottland fikk ny rekord, og Danmark fikk ny rekord. Det var jo nesten i Norge da, men varmen kom ikke helt opp til oss. Ja, sånn så det ut. Dette er et kart som viser alvorligheten av tørke etter fjorårets sommer. Oransje, det er alvorlig tørke, og rødt er svært alvorlig tørke. Og nesten hele kontinentet var rammet av tørke, og sånn så det jo ut da, etter sommeren 2022. Disse bildene ble tatt i England, Spania, Frankrike blant annet. Ja. Ja, det er enda flere rekorder, men de skal jeg hoppe over nå, for jeg må gå mot slutten her. Jeg hopper over den nå. Så oppsummert for 2022, så var det 5. varmeste året noensinne, og det varmeste i Europa. Og så fortsatte det jo med 1. januar da, masse rekorder, varmerekorder 1. januar i år. Og dette er den siste plansjen med rekorder, 13. mars. Da var det 38,9 i Buenos Aires, 10. mars. 10. mars var det 27,9 grader i Beijing, og det var ny varmerekord med 5 grader fra den forrige marsrekorden. Så dere skjønner hvor jeg vil hen. Vi er midt i klimaendringene, og de skjer voldsomt fort. Inn i klimafremtiden. Poenget med Parisavtalen det er at vi skal prøve å holde oss innenfor 1,5 grads oppvarming, eller innenfor 2 graders oppvarming, eller aller helst 1,5 grad. Og hvordan skal vi klare det? Det er der folk som har simulert og forsket på. Parisavtalen den ble undertegnet i New York i april 2016. De to siste landene var Syria og Nicaragua, de undertegnet i 2017. Og hovedmålet er altså å holde temperaturstigningen godt under 2 grader, helst ikke over 1,5. Men husk at vi er allerede på 1,1 grader, så det er ikke så langt igjen til 1,5. Jeg tar den tabellen her. Dette er forskjellige scenarier som IPCC, det internasjonale klimapanelet, opererer med. Det øverste her, det er liksom Parisavtalens hovedmål, altså begrense oppvarmingen til 1,5 grad innen år 2100. Og dette er det vi må gjøre for å få det til.
Så for å kunne klare Parisavtalens hovedmål, så må man redusere CO2-utslippene innen 2030 med 43%. Det er 7 år til bare. Og man må ha netto nullutslipp innen 2050. Dere skjønner kanskje at jeg tror kanskje ikke vi får til det da. Vi kan ta scenario 4 her. Det er liksom delvis innenfor Parisavtalens mål, altså begrense oppvarmingen til 2 grader. Da må vi ha en reduksjon på 10% innen 2030, og nullutslipp, netto null, innen 2080. C5 er litt interessant, fordi at alle land, eller mange land, har jo skrevet unna på mange avtaler for å prøve å få dette til. Men de har ikke kommet lenger enn at vi er på scenariet C5. Så hvis dagens bindende avtaler blir holdt, så havner vi her. Altså, landene i verden har kun skrevet unna på at vi skal ha en reduksjon på 6%. Og heller ikke noe nullutslipp innen 2100. Så da havner vi på 2,5 grad. Det er kanskje det mest realistiske per i dag. Men vi har scenario 7. Hvis vi bare fortsetter sånn som i dag, altså, vi så jo at utslippene steg jo med 1% i fjor også, og 5% året før, men det var på grunn av at vi kom ut av pandemien da, så det var litt spesiell. Men hvis vi fortsetter sånn som vi gjør i dag, altså minus her, det betyr økning i praksis, så havner vi på 4 grader oppvarming innen 2100. Og det er helt ekstremt. Ja. Så her er det satt opp noen punkter som må oppfylles for at vi skal klare Parisavtalens hovedmål med 1,5 grads oppvarming. Så innen 2025, så er det siste punktet her, er jo aktuelt for Norge da, ingen nye olje- eller gassfelt må godkjennes. Dette er globalt da, Norge og hele verden. Innen 2030 så må alle nye bygninger være karbonnøytrale. 60% av all ny bilsalg globalt sett må være elbiler. Og så må vi ha installert 1000 nye gigawattimer med sol- og vindenergi. Og det må være utfasing av alle kullgruver i land med, de kaller det for advanced economies, det er i-land på godt norsk da. Så innen 2030 så må alle i-land utfase sine kullgruver. Innen 2035 så må 50% av all tungtransport skje med elbiler, og alle advanced economies, de må ha nullutslipp av CO2, eller netto null. Innen 2040 så må 50% av bygningsmassen i verden være karbonnøytral, 50% av all flytrafikk må være lavutslippsfly, og så videre. Og innen 2050, 90% av alle motorer i tungindustrien må være lavutslipp, 70% av elproduksjonen må være fra fornybare energikilder. Så totalt sett da, innen 7 år, så må vi redusere CO2-utslippene med 43%. Fra i år til i fjor så gikk han opp 1%. På 7 år så må vi redusere med 43% de neste 7 årene. Globalt energiforbruk må ned innen 2030 selvfølgelig. Forbruk av kull må ned med 90%. Altså innen 2050 så må forbruk av kull ned med 90%, olje 75%, og så videre. Og det må erstattes da med fornybar energi. Da har jeg egentlig brukt tida. Ta denne plansjen også her. Dette er utslipp av CO2 på y-aksen. Hvis vi skal nå Parisavtalens hovedmål på 1,5-2 grader, så må vi følge disse utslippsgrafene her, linjene her da. Men per i dag så har landene kun underskrevet på utslippsavtaler, eller reduksjon i utslippsavtaler, som følger den røde linjen her, som har et godt stykke igjen.
Konklusjon, kan jeg ta en konklusjon før jeg gir meg? Ja, oi sant. Skal vi se, her sitter vi jo litt i et glasshus da. Trenger alle i Vesten 200 kvadratmeter stort hus? Mitt hus er 200 kvadratmeter. Trenger vi to biler? Jeg har to biler. Trenger vi fire laptopper? Jeg har sikkert fem. Eneste jeg kan skryte av på denne lista er at i vår familie som har bestemt oss for å ikke ta fly hvis vi ikke kan ta fly. Så det blir ingen mer sydenture på oss. Vi har vært tre ganger i syden, men det blir ikke mer på oss. Så det er den eneste punktet jeg kan skryte av så langt. Vi har bestemt oss for å ikke reise mer på utenlandsferie. Ikke med fly i hvert fall. Tog er litt bedre. Ja, dette har vi jo snakket om, forbruk av fossilt brennstoff må ned og så videre. Skal vi se, ja vi tar det som er rødt her. Vi som enkeltindivider har et stort ansvar for hvordan vi utnytter våre ressurser. Stikkord, spar strøm ved enøktiltak i hus og hjem. Kjøp mindre klær, reis mindre, kast mindre mat. Vestens levestandard er totalt ødeleggende for jorden. Og så har jeg en setning her som jeg ikke fant kilden til, men jeg tror det er ganske sant. Skulle alle levd som nordmenn, måtte vi hatt tre jordkloder for å dekke energibehovet. Og det har vi jo ikke. Så vi lever alt for bra her i Norge. Som kristne har vi satt til å forvalte skaperverket, ikke å utarme skaperverket. Ja, så realistisk sett, etter min mening, vi klarer kanskje å begrense oppvarmingen til 2,5-3 grader innen år 2100, hvis vi gjør store grep nå. Parisavtalen på 1,5 grad, den har jeg ganske liten tro på. Jeg tror ikke det er nok vilje, rett og slett, til å ta de grepene som trengs. Men vi får nå se. Ja. Siste punktet her, dokumentasjonen på at global oppvarming i hovedsak skyldes menneskeskapte utslipp av drivhusgasser, er så enorm at bevisbyrden nå ligger på dem som vil presentere et alternativ. Yes, takk for meg.